Joo, avattiin Finland. Nu lagar jag en liten inköpsvideo. Det är inte säkert att den blir så väldigt lång. Men jag ska ju tillbaka till Finland imorgon igen, så då blir det ju säkert lite mer shopping. Ska vi se, då kan jag ju börja med den här. Jag har köpt en brus som heter Jaffa. Den får vi inte köpt här i Norge. Jag tror den är, så vitt jag husker det, så ligner det, är det väldigt likt Fanta och Solo och sånt då. Men i vart fall, man får inte köpa den här i Norge, bara i Finland och i Sverige. Så har jag varit och köpt väldigt billiga energidrycker. Har den ene battery, det får man selvfølgelig lyst til å kjøpe i Norge, men det er en rød boks energidrikk som man ikke får kjøpt her i Norge. Skal prøve å få den opp herifra. Så. Sånn her, hvis dere klarer å se den, den heter bare energidrink, men man får ikke kjøpt det her i Norge, bare i Finland, så vidt jeg vet. Jeg vet ikke i Sverige, men pluss at det er billig da. Et helt brett, så skal du kjøpe enda et sånt brett. Når jeg kommer tilbake til Finland i morgen. Ja, så har vi jo godterier og sånt som man ikke får kjøpt her i Norge. For eksempel den sjokoladen her som heter Tupla. Det er bare i Finland jeg kan huske å ha sett den her sjokoladen her. Den er veldig god da. Og så mye annet spesielt, mye sånn spesielt godterier som har fått i Finland. Jo, og så har jeg kjøpt en sånn ølåpner. Den er, du ser at den ligner veldig på en, den er formet som et ølglass. Skal vi se. Ja, hvis jeg snur den, så ser du det bedre. Sånn. Den er da til å åpne øl med. Og så har jeg kjøpt en sånn her. Det her er en drikkelek. Og den går ut på at man skal dreie den der røde pila rundt. Og hvis den da for eksempel havner på drink and spin again, så betyr det, på norsk betyr det drikk og snurr igjen. Og hvis den havner på have a shot, så betyr det at man skal shotte med shotglass. Og så er det fire sånne shotglass innebygd i det spillet som man tar ut når man skal spille og drikke. Ja, det kan også havne på noe som heter double shot. Det betyr at man skal shotte to ganger. Steike, da blir man bra full. Ja, så har jeg kjøpt en kortstokk som heter Somi. Den ser sånn ut. Skal vi se. Altså, sånn er baksida og på kortene, og der er forsida på kortene. Og så har jeg kjøpt vin, som
aldri før har smakt, som jeg ikke kan huske. Det kan godt hende at man får kjøpt i Norge, det vet jeg ikke. Ja, den er forresten laget i Tyskland, den her. Wine of Germany står det her. Men jeg smakte litt på den, og den er veldig god. Og så har jeg kjøpt en sprit som heter Sumi. Jeg smakte litt på den også. Den er veldig god. Den er ikke så god å drikke bar, men når man blander den ut, så er den veldig god. Jo, jeg tror jeg glemte å nevne at da jeg var i Fredrikstad, så fikk jeg også en ny T-skjorte som jeg er veldig fornøyd med, av tanta mi. Den rosa, jeg husker ikke hva det står på den, men jeg synes den er veldig fin da. Den ser sånn ut. Ja. Da videobloggers vi i hvert fall om etter at, en stund etter at jeg har vært i Finland.